Hei og velkommen til denne samtalen I Learn-serien om unge ledere. Jeg Silvia Seres, og gjesten min I dag Erik Olsen, som leder, tror jeg, selskapet ja. Klimato. Velkommen, Erik. Tusen takk, Silvia. Jeg skal si to ord om serien først, sånn at folk vet litt hvilken ramme som rundt samtalen vår. Og dette en såkalt case, en cirka 30 minutters samtale, proppfull av konkrete eksempler, basert på dine erfaringer og erfaringer med da Klimato. Men det hører til en serie om spennende og inspirerende unge ledere fra Norge, selv om de ikke trenger å være I Norge, sånn som du et eksempel på. Hvor vi har lyst til å forstå litt, hvordan ledelse I endring? Hva det dere gjør som voksne ledere kunne lært noe fra? Mm. Og hvordan skal vi som samfunn la oss inspirere av det dere prøver å få til? Så det tematikken, ledelse, men også da bærekraft, fordi veldig ofte så oppdraget slik dere forstår det, ikke nødvendigvis å tjene mest penger eller ha største marginer eller markedsandeler, men å gjøre en god nok business, men I prosessen bidra til å gjøre verden bedre eller mer bærekraftig. Da. Og Klimato et veldig godt eksempel på det, og du et veldig godt eksempel på proaktive unge ledere som tar ansvar og går og gjør ting. Så vi starter da med å spørre deg om hvem du, kanskje hvorfor ble du sånn, og hva Klimato? Så takk for at jeg fikk komme. Jeg da Erik Olsen. Jeg Head of Grow på Klimato, som en rolle som innebærer veldig mye morsomt. Hvorfor jeg ble sånn jeg hvorfor jeg jobber et impact startup, vel kanskje det jeg kan starte med. Som du var inne på der, så det ikke alltid sånn at vi jobber for pengene, vi jobber først og fremst mot å ha en klimapåvirkning. Akkurat nå ser vi på hvordan vi kan redusere klimautslipp, men vi også ser på mer helhetlig miljø. Men hvorfor jeg ble sånn, tror jeg har mest med min oppvekst å gjøre. Jeg kommer fra Sarpsborg, som en arbeiderklasseby, og der det viktig å ha gode verdier og sunne verdier og se på samfunnet som en helhet. Og jeg har vært veldig mye til å reise, både som liten og som voksen. Jeg er 27 år, jeg har bodd I 6-7 land på min korte reise, på min korte voksne reise. Så jeg ble veldig inspirert til å reise da jeg var liten og se verden, og med det så har jeg lyst til å kunne ha en påvirkning på verden også. For når vi kommer fra et lite land som Norge, som bare har 5 millioner mennesker, men som tror vi antageligvis har verdens beste samfunnsstrukturer, slik jeg har sett det I min tid I utlandet, så har jeg lyst til å bruke det forspranget jeg har I livet til å gjøre noe bedre for andre og bedre for meg selv. Hvor du fra I Norge? Jeg fra Sarpsborg, det en by en time sør for Oslo, rett ved svenske grensa. Ja, og jeg litt nysgjerrig på dette her med at du dro ut. Jeg synes nordmenn kan kanskje reise mye, men det veldig få av dem som velger å jobbe internasjonalt. Ja, det veldig sant. Jeg reiste ut da jeg var 18 år gammel, så rett etter videregående, så flyttet jeg til Buenos Aires. Jeg hatt et stort ønske om om man lærer spansk da jeg var liten, og Buenos Aires kommer som følge av at jeg så veldig mye opp til Che Guevara, det var mindre. Jeg synes han var en kul figur. Han har fortsatt en kul figur, synes jeg. Han har sikkert noe svim på skogen som kanskje ikke så bra heller, men han hadde en god idé, eller han var en idealist. Så jeg dro til Buenos Aires for å studere litteratur, latinamerikansk litteratur og spansk. Ikke Kuba? Nei, ikke Kuba. Det var litt for mye. Det var litt for mye, ja. Jeg må avbryte, for jeg opprinnelig fra gamle Titos Jugoslavia. Ja. Og jeg kom meg til Kuba endelig, da jeg... Og jeg lærer forresten spansk nå, på Duolingo.
for att lära om gode læringsplattformer och spansk som var ett fantastiskt nydligt språk. Men Kuba-reisen för mig var liksom som att se Jugoslavia i en skicklig sexy setting. Så jag syns Kuba var superkult, ja. Sorry. Nej, det är spännande, det är spännande. Jag har alltid lyst til å lære mer om tid så gamle Jugoslavia også. Det kan vi ta i neste samtale. Fra Serbia, som jeg snakker mye om det. Men det tar vi neste gang. Ja. Men jeg ble bitt av basilen da, for å være ute. Så kom jeg over da et studie. Jeg reiste i et halvt år etterpå rundt om i Sør-Amerika. Så kom jeg over da et studie som ga meg muligheten til å flytte til tre ulike länder på de tre årene som studiet var. Og egentlig så var det tilfeldigvis management eller business studier. For meg så var det først muligheten til å kunne reise på ulike steder. Så da ble veien min formet litt etter det. Så da flyttet jeg til London første året mitt som student. Så videre til Madrid. Så hadde jeg et kort opphold i Mexico over sommeren hvor jeg jobbet med Impact Investing. Og så gjorde jeg siste året mitt i Berlin. Før jeg igjen dro tilbake til Mexico var der i omtrent et år før jeg kom hjem og startet med Klimato. Og du startet Klimato da fra? Så Klimato ble startet av mine to beste venner faktisk, som jeg møtte da i Argentina, i Buenos Aires. To svensker fra Lund, helt sør i Sverige, i Skåne. Han ene av de begynte jeg å studere med etterpå også. Og de startet da Klimato det siste året vårt på studiet i Berlin. Så jeg føler vel at jeg har alltid sittet på sidelinjen og vært en liten delaktig bit av det. Og da jeg flyttet hjem fra Mexico, så åpnet jeg kontoren i Norge. De ringte meg en kveld og spurte om jeg ikke hadde lyst til det. Og da sa jeg selvfølgelig ja, at det var noe jeg hadde lyst til å gjøre. Veldig bra. Og nå jobber du da fra London? Ja, jeg flyttet til London for et år siden. Så vi har vel alltid sett at om vi skal bli større og ha en større påvirkning, så må vi hit en eller annen gang. Vi skulle egentlig åpne opp her den 13-14. mars, så jeg var faktisk, i 2020. Så jeg var faktisk på vei til Danmark. Jeg skulle bli videre derfra til London for å åpne her. Vi hadde UCL med et universitet i London som første kunde. Men så hadde jo Erna Solberg en pressekonferanse som gjorde at hele landet stengte ned, så jeg måtte snu på grensen. Men ja, jeg sitter her nå, har vært her et år, og det har gått veldig bra for oss. Markedet her er jo, det finnes fem ganger mer restauranter i London enn det finnes i hele Skandinavia til sammen. Så for oss som selskap med risikokapitalister i bakgrunnen, så betyr jo det større marked. Men for oss som et impact-selskap, så betyr det at vi kan nå til mange flere millioner mennesker, både turister og folk som bor her. Mm. Og veldig enkelt fortalt, så driver Klimato med å hjelpe restauranter med å redusere klimapåvirkningen fra mat, og så mindre svinn, kanskje også mer kortreist mat. Eller fortell litt om hva på en måte var de viktigste driverne som dere jobber med. Ja, så vi ser jo da først og fremst på klimagassutslipp av mat i produksjonen og prosessering og transporten. Så helt klart at vi ønsker at folk kjøper mer lokal mat. Ikke nødvendigvis, det betyr ikke nødvendigvis at all lokal mat er bedre enn mat som reist inn. For eksempel om vinteren, om man skal kjøpe noen tomater, så kjøper de heller fra Spania enn fra Norge. For de har mye lavere klimagassutslipp på grunn av produksjonen. Og vi ser da at man må måle klimagassutslippene sine for å vite hvor man er i dag, for å vite hvor man skal i morgen. Det er ganske mange selskaper som setter seg et sånt her mål om hvor de skal være i 2030-2050, når de ikke engang vet hvor de er i 2022. Så det er det vi jobber mot, å hjelpe selskapene med å kartlegge hvor de er i dag. Vi hjelper dem med kommunikasjonen ut mot deres kunder igjen. Vi har også da ha klimagassutslipp på menyen, som kan være i en merkeordning, eller kan være i bare rene tall. Folk husker tall overraskende godt, om de ser det flere enn noen ganger.
slik at alle blir bevisste på matens påvirkning på klima, som ufattelig stor. Jeg visste heller ikke at den var så massiv før jeg begynte med klimato. Og til slutt hjelper vi da med å følge utslippene over tid, sørge for at de reduserer de, så kommer vi med litt tips her og der. Jeg har lyst til å legge til to ting. Vi kommer tilbake til mange av de tingene du snakket om, Erik, men en annen samtale i denne serien med Anja Bakken Riise, og der har jeg nevnt et eksempel. Det var en veldig spennende artikkel i Economist for noen uker siden, med overskrift All Talk, No Trousers, som refererer litt grann til den der type, både rapporteringen på klima, det veldig mye sånn lip service som de beskriver det, ikke sant? Og lip service er veldig bra, fordi investorene vil høre det, kundene vil høre det, men så lenge du prater mye om klima, så kan du ofte la være å gjøre noe med det. For du har forpliktet deg til noe i 2050, ikke sant? Og vi tar det når vi kommer dit, er litt sånn holdningen. Men vi kommer aldri dit hvis ikke vi begynner i dag. Og da er det veldig spennende å måle ting, ikke sant? Og holde selskapene litt ansvarlig for disse kostnadene som de pålegger fellesskapet og samfunnet og det globale samfunnet gjennom sine business. Og det finnes masse eksempler der med selskap som pynter seg med veldig mye bærekraft. La oss si fiskeproduksjon i Norge, hvor man egentlig sender frossen fisk til Kina for bearbeidelse der, og sender det tilbake, og det er vanskelig å argumentere for at dette er spesielt bærekraftig, bare for å spare pengene på de arbeidsplassene som er billigere i Kina enn i Norge, ikke sant? Ja. Så, men det å finne løsninger som gjør at dette faktisk koster, eller at man gjennomfører de handlingene som koster noe, men er nødvendige, det tror jeg er kjempevanskelig. Men første steg er å måle, kanskje? Ja, første steg er å måle, men altså, jeg tror også det krever en ganske helhetlig samfunnsendring i at det trenger nødvendigvis ikke være altså, skviset all profitten man kan gjøre. Altså, så klart, hvis vi kan spare 3 millioner på å sende til Kina, så gjør vi det. Jeg synes at det den holdningen der altså, som vi må endre litt sammen på. Fordi for det første så bruker du da med fiskar for eksempel, så bruker du ressursene til Norge, til samfunnet Norge, altså våre naturlige ressurser, og så gjør profit for din business. Da kan du også skape muligheter i det landet du er. Her kan jeg gi deg et eksempel til. Og det er en superflink mann fra Innovasjon Norge i Alta, som jobber med reinkjøtt. Og han har som ambisjon å posisjonere kjøttet fra rein, på samme nivå som Kobe Beef. Kvaliteten av kjøttet er minst like bra, på alle mulige på måte, kjemiske og andre type måleparametre. Og uendelig mye mer bærekraftig. For det første så har det dyret vært lykkelig, for det andre så er det kortreist. I hvert fall for oss i Europa, for eksempel. Og det å lage dette her til noe som er mye bedre enn den Kobe-biffen som er det motsatte av bærekraftig, hvis du tenker på dyrene da. Ja. Burde være noe som vi får til da. Men da må man vite hva man måler, kanskje. Ja, start med å måle og se hva du gjør i dag, og så kan du få til bedre i morgen, og jeg føler at mye av denne fremtidige planleggingen om at vi skal være det og det innen disse årstallene. Det er en veldig stor ansvarsfraskrivning, for det er antageligvis ikke du eller de rundt deg som sitter på det samme bordet da i 2050 eller 2030. Det er litt som politikere også gjør i dag, at man sitter i en 4-årsperiode, så tenker man egentlig bare på den 4-årsperioden eller 8-årsperioden som man kanskje får til. Man tenker ikke bare som kan skje om 20, 30, 40 år. Og mange av oss som er her på planeten i dag kommer til å leve om 20, 30, 40 år, så vi må begynne å tenke litt i de banene der også. Tenk på hvordan vi har det i dag, og gjøre noe med det vi har i dag, for at det skal bli fortsatt å være bra om 20, 30, 40 år. Det er det som er bærekraftig utvikling. Hvordan måler man? Hvordan skaper dere verktøyene for å være litt konkret på det vi snakker om? Ja, så vi har en veldig enkel kalkulator som er sofistikert i bakgrunnen.
Så for de kundene våre så legger de inn oppskriftene sine basert på hvor produktene kommer ifra, hvordan de produsert, om det økologisk eller konvensjonelt, og til slutt da mengde. Og da får de et klimagassutslipp, og så kan de se hvilke av ingrediensene er det som har et lavt utslipp, medium eller høyt utslipp, slik at de kan gjøre dem på retten som deretter. Det mye av de utslippsreduksjonene som vi har fått til sammen med kundene våre, kommer rett og slett fra kokker som blir mer bevisste på hva de lager, og setter et eksempel for deres kunder igjen som de kan ta med seg hjem. Så vi håper de også har den her triple down-effekten, og sånn at det sprer seg utover gjennom utdanning og læring om disse faktorene. Men i bakgrunnen så ser vi da på livsløpsanalyser, hvor vi ser da på nasjonal data, som den beste dataen tilgjengelig i dag. Det vil komme bedre data, og vi ønsker å være med på å utvikle enda mer spesifikt data, slik at vi kan finne denne gården, etc. Men det ikke så lett i dag. Så vi ser da på data som finnes tilgjengelig, i tillegg til noen egne modeller som vi har, hvor vi da ser på produksjonen på gård, for eksempel, prosesseringen, og til slutt da transporten fra gård til distribusjonssenter, så et ASKO da, for Oslo. Kan jeg forretningsutvikle litt for dere? Ja. Litt sånn fountain head. Det jeg tenkte mens du pratet, at det hadde vært innmari kult å kunne gå i restaurant, og så som kunde, i det du bestiller, dette kan vi få til med en sånn liten iPad-type bestilling. Se et klima, jeg er vant til å se en rett og med litt sånn ingredienser og en pris. I tillegg til den prisen, hvis man kunne sette et slags klimapris og en slags kaloripris. Ikke sant? Og så hadde man kanskje hatt mulighet til å bytte ut, hva vet jeg, kobbebiff med norsk rein, eller fløte med noen sojaprodukter og se hvordan både klimaprisen og kaloriprisen justerer seg. For jeg tror at kokkene har gode ideer på hvordan man kunne forbedre dette her, men det er litt sånn gammel konservatisme med at nei, vet du hva, det er dette som er ingrediensen, og folk vil ha den der skilpadden eller stakling-kalven. Mens jeg tror at veldig mange folk, hvis de får valget, og smaken er tilnærmet lik, vil egentlig satt veldig stor pris på, og betalt samme pris i pund eller i kroner, på det som de opplever som mer bærekraftig, eller kanskje sunnere. Ja, det er veldig spennende også, og det har blitt gjort noen prosjekter på. Det var her på University of Oxford, som du kjenner til, hvor de hadde da åpnet en matvarebutikk, hvor de satte da en carbon pricing i stedet for i pounds. Og man så faktisk at folk valgte mye mer enn klimavennlig, for da ble jo plutselig biffen kostet da, i stedet for å koste 15 pund, så kostet den da 200 pund. Og det har blitt skrevet bøker om dette også. Det finnes en bok som heter How Much Does a Dollar Cost, eller noe sånt, tror jeg, hvor de skriver da den reelle kosten i forhold til da samfunnsbekostning, hvor da en hamburger koster ikke, fra McDonald's koster ikke 10 kroner, den koster 214 kroner. Så det er noe vi absolutt ønsker å gå inn på, men vi får se hvordan det blir. Veldig bra. Jeg har lyst til å bruke noen minutter på å snakke om ledelse. Så tenker jeg at med deg så er det flere veldig spennende perspektiver. Det ene er kulturperspektivet. Jeg tror du er flerspråklig når det gjelder ledelse, ikke sant? Og hvis du kunne resonere litt rundt verdien av det. Vi snakker om mangfold som en sånn pyntegreie. Ja. Litt sånn alibi egentlig. Ja, det er damer. Ja, vi har sikkert noen utlendinger også. Og liksom, klarer vi å få til noen som er litt sære på sin kjønnsdefinisjon, så blir dette her kjempeflott. Ja. mens det egentlig dreier seg om, og dette her begynner jeg å bli ganske bestemt på, det er at min kreative styrke
kommer av egentlig at jeg har alltid vært en minoritet og alltid vært I tilpassningsprosjekter. Og det å se at det mange måter å tolke noe på, det å se at det, og det, det dreier seg I like stor grad om faglig mangfoldig bakgrunn som om etnisk mangfoldig bakgrunn eller noe annet, ikke sant? Ja. Den der evnen til å se på ting med mange briller og forstå at folk har mange forskjellige typer briller, ikke bare de som man selv har på. Det tror jeg utrolig viktig. Så, så hvordan kan norske ledere som ikke har hatt den reisen du har hatt, måtte være litt, litt flinkere på dette med å, med å tenke flere modeller, tenke mangfold som en styrke, da, en ting som jeg har lyst til å spørre deg om. Det andre jeg har lyst til å snakke litt med deg om, det rett og slett stoisisme og Marcus Aurelius. Ja. Men første spørsmål vel egentlig, hvorfor ønsket du å bli en leder? Jeg tror ikke det noe ønske jeg har hatt, sånn fra smått eller nå heller. Det ikke noe sånn stort ønske jeg har. Jeg tror det bare har, jeg tar det som kom på veien egentlig. Jeg prøver ikke å planlegge sånn fryktelig langt tegnet langt frem I tid på min egen del av opphold, for det noe jeg har lært er at det jeg trodde skulle skje om 5 år for 5 år siden, ingenting av det skjedde, men det skjedde noe, mye annet bra på veien. Jeg tror veien bare har kommet med deretter at jeg målbevisst. Jeg glad I å være rundt mennesker, jeg glad I å snakke med mennesker, jeg glad I å se at mennesker utvikler seg, og jeg kan også se min egen utvikling I at andre rundt meg utvikler seg. Og jeg tror det har litt med mangfold å gjøre også, at man omfavner seg med mennesker som ulike deg selv. Om du havner I en sånn homogen trap, om at du bare rundt andre mennesker som like deg selv, da blir du bare lik som alle andre, og du liksom havner I den her og får ikke helt din egen unike tankegang. Som viktig I diskusjoner og samtaler og utvikling, å ha, som du sier, ulike innfallsvinkler, ulike syn på ting, om man alle kommer fra samme sted, snakker samme språk, har sett de samme tingene, har samme referanser, så kan samtalene fort bare bli at man enig alle sammen, man går I samme retning, man får ikke noe ulikt syn på det. Og det litt det som mangfold, man kan ha en checkbox om at, ok, nå har vi så mange jenter, nå har vi så mange det ene, altså, det ikke sånn det funker. Jeg prøver alltid å se på hvordan jeg har det selv med de rundt meg. Jeg har en vennigjeng og en familie som veldig forskjellig for meg, og jeg liker å ha ulike strenger å spille på. Jeg hadde hatet med bare alle venner som hadde studert det samme som meg, og jobber som konsulenter, jobber I startup eller jobber I tech. Da hadde ikke jeg kunnet utvikle meg på samme måte som jeg gjør, nå som jeg har venner som jeg jobber med kunst, som jobber med musikk, som jobber med film, som jobber som lærere, som sosionomer, psykologer, arkeologer. Så det viktig å ha den her mixen, og den prøver jeg å ta med inn på jobb også. Når vi ansetter, så prøver jeg å se etter noen som har en litt mer unik X-faktor ved seg, ved et syn på livet de kan ha, eller en idrett de har drevet med, eller interesse de kan ha. Og jeg prøver å se bort ifra om hva de har studert. Det ikke så veldig viktig for meg, egentlig. Vi ansatte tidligere her I våres en utrolig flink jente I markedsføring, som aldri hadde en markedsføring. Hun hadde studert screenwriting, og jobbet I film I 3 år, og jobbet I en barnehage I 2 år. Men jeg tenkte at, ok, her kan bli veldig kult, for hun burde ha veldig mye potensial for markedsføring, og hun en av de beste mest markedsførerne jeg har sett. Nå 6 måneder senere. Ja, veldig bra. Og jeg tror det også liksom higher for talent and personality and then develop for skills. Det også noe man lærer over noen sånne ansettelser. Hvor, for noen år siden så nevnte jeg for deg tidligere da, at jeg plukket opp en bok som heter How to Live a Better Life eller A Good Life. Og det viste seg at det var skrevet av en filosof, tror han var amerikansk, som hadde oppdaget stoisisme. Og jeg trodde at stoisisme dreide seg om å leve på minst mulig og være veldig stoical, up, stiff upper lip og noe sånt. Men
Det drejer sig om att leva ett liv hvor du tar ansvar. Har jeg lest meg frem til, og hvor du bestemmer deg for å jobbe med ting som du har kontroll over, og akseptere det du ikke har kontroll over, og kanskje også erfaring nok til å forstå forskjellen. Og det gamle grekere som har... tenkt mye på dette her, og så var det en som du anbefalte som en lesing da, som har inspirert deg, og det Marcus Aurelius til meg selv. Mm-hmm. Og for meg, hvis man hadde klart å leve et sånt liv som det Marcus Aurelius beskriver der, så tenker jeg at da ville man vært en lykkelig og god person. Mm. Og så har jeg lyst til å spørre deg, hvordan former det deg? Kanskje også som leder? Jeg kom over Marcus Aurelius for 3-4 år siden, men jeg har alltid hatt en sånn her viss tankegang gjennom folk jeg har jobbet med tidligere, men også min far. Han har alltid vært sånn always keep a zip upper lip, men han har også vært veldig så interessert og snakket om rundt stoisisme, hvordan det er, hvordan man skal ha en sunn holdning til ting og ikke tenke på så mye hva andre rundt tenker. Tenk framfor alt på hva din nærme gjør og hvordan du føler med deg selv. Men jeg tror den tankegangen har jeg tatt med meg inn i arbeidslivet. Og jeg tror det en veldig sunn holdning å ha, spesielt jeg har bare jobbet i starten senere, så jeg vet ikke om det spesielt for det. Men jeg tror det en sunn holdning å ha i arbeidslivet. At du skal kontrollere ta kontroll over det du kan kontrollere, ta ansvar for det, og så stille ansvar. Og det som utenfor din kontroll, du får vente og se hva som skjer med det. Men gjør det du kan, og så du fornøyd med det. Ikke gå rundt og bekymre deg for at noen tenker dette, at noen skal gjøre dette, for du får ikke gjort noe med det, og bekymringer egentlig en stor bortkastning av tid som du kunne brukt på produktivt eller på noe annet. Og det tror jeg viktig i arbeidslivet, eller så kaster man bort veldig mye tid, og ikke nok av. Veldig bra. Jeg tror at det veldig mange som vil bli ledere, men ikke nødvendigvis vet helt hvorfor. Det høres bare kult ut å bestemme. Min erfaring der har vært egentlig at det starter med at du finner et problem du har brennende ønske om å få fikse. Og veldig mange unge går rundt med en sånn ganske udefinert konsept at jeg vil jobbe med bærekraft. Men det å oversette det til en jobb, eller jeg vil jobbe med noe kreativt, men det ender fort opp med noe, altså de tror at det bare design som kreativt, og det bare norsk gjenvinning som jobber med bærekraft. Da. Ja. Mens det er noe med å finne de aspektene ved så å si, alle problemer rundt oss i samfunnet, og så løse dem, og så blir du kanskje en leder hvis det viser seg at det den eneste måten å få fikset problemet. Så jeg har lyst til å spørre deg litt grann om altså Che Guevara inspirerte deg opprinnelig også, ikke sant? Han hadde et samfunnsproblem han hadde lyst til å løse. Hvordan kan unge folk finne problemet sitt? Det et godt spørsmål. Jeg tror det handler om å se hvor du ser, det kan være hvor du ser urett som Che Guevara. Det kan handle om hvor du ser et helhetlig bilde om et stort problem som ingen vet om, som vi bør løse, som klimato. Jeg tror det handler om å gå inn i seg selv og finne ut da, okay, hva kan jeg gjøre om man har lyst til å jobbe med kreativitet? Okay, hva det jeg er flink til å gjøre innenfor kreativitet? Det et problem jeg kan løse innenfor kreativitet? Og det å være kreativ kan det være på veldig mange måter. Det ikke bare film og kunst, musikk og maleri og design, etc. Jeg føler at om alle skal gjøre sitt beste, så må man være kreativ hver dag. Man finner på kreative løsninger, både for deg selv og hvordan du skal utnytte arbeidet ditt bedre. Så jeg tror det litt vanskelig å kunne
finne sitt eget problem, men se rundt deg og tenk, hva det jeg kunne gjort som hadde gjort verden til et bedre sted I morgen? Og det jeg har lyst til å legge til her, det ene at det ikke alle som nødvendigvis motivert av det samme, og det kanskje en av de viktigste leksene jeg hadde fra mitt managementutdanning. Mm. Vi hadde en sånn egen test på dette med motivasjonskrefter, og jeg husker at jeg så på mine svar, og så jeg på svar, dette var på slutten av et veldig intenst år, og vi kjente hverandre godt, ved siden av meg en veldig rik russer, ved siden av meg en veldig rik dame fra Taiwan. Mm. Og Russeren ser på mine resultater og på Lisa sine svar, og så sier han, nei, jeg tror dere jenter lyver til hverandre. Alle vi går på denne skolen for å tjene mest mulig penger. Og han har da penger som hovedkraft, ikke sant? Ja. Og så sier Lisa på min og hans svaren og sier, nei, jeg tror dere lyver til dere selv, fordi vi går alle sammen på denne skolen for å minimere risiko I livene våre. Hun har giftet seg da med en av rikeste folk I Taiwan, ikke sant? Og der står jeg med mine svar, og mine svar at jeg vil ha makt. Så tenkte jeg, herregud, jeg et sånt maktsykt menneske, men jeg vil ha evne til å påvirke, vel egentlig det jeg tror var svaret mitt. Ja. Og jeg tror vi må akseptere at folk drives av forskjellige ting, men selv de som drives veldig av penger må finne en god mening I den jobben de gjør. Og så du må bli da Norges beste aksjemegler. Fordi du skjønner aksjemarkedene, for ellers så blir de pengene meningsløse, ikke sant? Og hvis noen drives av minst mulig risiko og velger å være en, hva vet jeg, tannlege, så må du finne glede I å være Norges beste tannlege, tror jeg, for å virkelig nyte tross alt den tredje delen av livet ditt som du tilbringer på jobb, ikke sant? Så oppdraget utrolig viktig, og da kommer vi tilbake til Marcus Aurelius, som dreier seg da om å finne oppdraget sitt. Ja, man må finne oppdraget sitt, og det jo også arbeidslivet og hva man driver med I livet generelt. Det tar jo opp mye av tiden din, som du sier, og det viktig at du har noe du brenner på, om det å tjene penger, men ja, som du sier, bli jævlig god på det da. Og om det å bli tannlegger, vel, pust I tennene så godt du bare kan. For å bare ha penger som motivasjon, eller bare ha ikke noe risiko som motivasjon, så må du trives godt med det. Og det vil ha andre effekter I livet ditt også, som vil gå ut for vennene dine, og som vil gå ut for familien din og helsen din og deg selv. Du må være fornøyd med det du driver med, og være tilfreds og finne en ro ved det. Enkelt og greit. Mm. Veldig bra. Vi nærmer oss slutten på vår tilmålte tid. Hva tenker du, Erik, det viktigste som eldre ledere kunne lært av den kommende generasjon unge ledere? Hvor tror du største forskjell? Jeg tror at som en ung leder så du kanskje litt mer åpen om dine feil og dine sårbarheter enn du som en eldre leder. Og jeg tror det veldig viktig for oss å bygge et godt team rundt deg, og et team som basert på tillit. For det igjen om du baserer jobben din eller baserer livet ditt på tillit, og skaper tillit hos andre, så gjør det at de kan prestere bedre. Og det blir mye hyggeligere stemning på kontoret eller hjemme også. Så jeg tror det en viktig ting som jeg ønsker å ta meg videre også. Det å kunne være ærlig, det å kunne være sårbar overfor mine feil og hva jeg kanskje skulle gjort bedre. Og prøve da også få det ut hos andre også, slik at vi hele tiden kan bli bedre sammen. For det handler ikke om å skape en gjeng med individualister som gjør alt for seg selv, men det handler om også få en tillit, kunne gjøre sitt beste for vår alles beste. Mm. Og det tror jeg kanskje noe som nedre garde kunne plukket opp. Veldig bra. Det jeg har som en slags oppsummering at jeg tror det veldig viktig å beholde ydmykhet og evne til å fortsette å lære hele livet. Vi I utvikling alle sammen. Og så det utrolig viktig å virkelig
være opptatt av oppdraget. Og kanskje en ting som ikke vi har snakket så mye om, men klimatet var kanskje ikke ditt siste oppdrag heller. Så på mange måter så dreier livet seg om å koble disse oppdragene. Og være, det er en reise, og det er egentlig reisen som er målet. Men hver del av reisen må gi mening og være oppbyggende og motiverende. Ikke sant? Og at man skal tørre kanskje også å kaste seg ut i litt nye kulturer og kanskje i litt nye faglige områder også, skal man ha en meningsfull reise. Ja, jeg har veldig lyst til at når jeg blir gammel, at jeg har lyst til å se tilbake og se at det har vært en rød tråd eller en rød linje gjennom det jeg har funnet på det jeg har gjort, både på jobb, men også på den personlige siden. Og kunne si at jeg har utført mitt oppdrag til beste evne. Veldig bra. Erik Olsen, tusen takk for en god og inspirerende samtale om ungt lederskap. Takk for at vi kom med.